kjære mange kjente og kjære nye kjente i dette årsmøtet. Jeg takker så mye for invitasjonen til å kunne komme hit og snakke til dere. En god del av dere her kanskje alle vet at jeg har vært med i mange år. Jeg har holdt tusenvis av taler gjennom disse årene. Men jeg sier det som en introduksjon til de første setningene som jeg skal si, fordi jeg har tenkt lenge på om jeg skal si dem på en slik måte som jeg gjør det, men jeg gjør det med kroppsspråk og innlevelse, for jeg vil at dere skal komme inn i den tenkningen som jeg har i denne talen. Dette er sagt litt teatralsk, men er veldig alvorlig ment. Og det er for å si den første setningen til dere, at jeg mener at situasjonen i partiet vårt er alvorlig og krevende. Jeg mener det er riktig å si de ordene. Vi har lidd et tydelig politisk valgnederlag. Vi har hatt sviktende oppslutning blant våre kjernevelgere. Og det som så i sum kan kalles for indre uro og konflikt, kaller nå på det beste i oss alle. Det er det første jeg vil si. Så vil jeg også si til hver enkelt av dere, og jeg skulle ønske jeg kunne se hver enkelt av dere i øynene når jeg sier dette. Det er bare Arbeiderpartiet som kan redde Arbeiderpartiet. Vår ledelse har selvfølgelig et særlig ansvar. Men ansvaret er til syvende og sist like mye vårt felles ansvar. Fordi partiet, det er oss. Det er dere. Og det er ingen andre enn dere. Jeg har derfor et budskap til årsmøtet i Skien Arbeiderparti, som egentlig er et budskap til hele partiet. Og det er at jeg ber medlemmene om å ta styringen i partiet. Det er helt nødvendig for den sosialdemokratiske utvikling og for partiets demokrati, og dermed for vår politiske kraft. Vi har et tungt ansvar. Ikke først og fremst for å redde Arbeiderpartiet som en politisk struktur, som en politisk organisasjon. Det også. Men først og fremst har vi det tunge ansvaret for sammen, fordi vi sammen med fagbevegelsen er bærere av den norske sosialdemokratiske tradisjon og politikk. Den politiske kultur og den måten å organisere samfunnet på, som har gjort Norge til et vellykket samfunn for menneskene i Norge i generasjoner og i dagens samfunn. Og at vi gjennom sosialdemokratisk politikk har gjort Norge til en sterk stat. Hva er det som står på spill hvis vi ikke lenger i Norge har et sterkt sosialdemokrati? Er et veldig sentralt spørsmål. Oppsummert så vil jeg si, da vil ikke lenger Norge være Norge, slik vi har lært å kjenne det i hele vår moderne historie. For det er noen viktige punkter som vi skal minne hverandre om på en lørdag formiddag. Og det er at den sosialdemokratiske byggverket inneholder noen helt sentrale, fundamentale punkter i det norske samfunnet. Det er et stabilt samfunn, mine venner. Med absolutt sine utfordringer, men allikevel kan vi si at det er et samfunn som er sosialt trygt. Vi har organisert en økonomi som har gitt materiell velstand på et svært høyt nivå.
et høyere nivå enn alle forstår seg på det, og spåmenn og statsvitere og økonomer kunne drømme om at det vært mulig. Det er også rimelig godt fordelt, denne materielle velstanden. Vi har i sammen med fagbevegelsen skapt et arbeidsliv som er effektivt og godt organisert, som har bidratt til å høre på det jeg sier, har bidratt til at Norge nå er på topp når det gjelder bruttonasjonalprodukt i forhold til hver enkelt borger i Norge. Altså en effektiv økonomi som har skapt det stabile arbeidslivet og som gjør det mulig for folk i all hovedsak å ha lønn og stabil inntekt. Men det strekker seg lenger. Det strekker seg lenger til at vi har vært ansvarlige når det gjelder å ta ansvaret for staten. Partiet vårt, her vi sitter i dag, har ikke bare bygd sosialdemokrati, vi har bygd en sosialdemokratisk stat, og vi har tatt ansvar for staten som stat. Det er ingen selvfølge hvis vi ser oss rundt i verden. Vi har på det grunnlaget skapt velferdsordninger med utdanning, helse, omsorg og infrastruktur som gjør oss moderne og som gjør oss framtidsrettet. Og så har jeg skrevet her, og så snakker jeg litt lavt, men det er bare for at dere skal høre ekstra godt etter. Og det er også pensjonene. Pensjonene. Som er grunnmuren av all velferdsorganisering, er fagbevegelsen og Arbeiderpartiets verk. Som er fundamentet for den sosiale tryggheten, for vår eldre del av befolkningen, men også for alle andre som trenger det. På de offentlige hånd, slik at vi er trygget for at det fungerer i generasjoner. Dere skal ikke misforstå etter at jeg har sagt alt dette fine. Utfordringene er selvsagt fortsatt mange. Høyrepartiene og regjeringen utfordrer dette byggverket på en fundamental måte, og jeg skal komme veldig tilbake til dette. Men jeg sier det for at jeg skal si to ting. Også derfor har jeg sagt det. Det første er, og det er ikke en overdrivelse, Arbeiderpartiet er samme fagbevegelsen på den sosialdemokratiske grunn, historiens seierherrer i Norge. Det er sant. Det står jeg ved. Og jeg leverer det til dere, for det er Arbeiderpartiet som parti som har skapt en slik situasjon. Vi er historiens seierherrer. Og det er dette som er vår politiske arv, og som vi har ansvaret for å bevare og videreutvikle for dagens samfunn, men enda mer for de kommende generasjonene i Norge. Det har vært en vond og vanskelig tid i partiet vårt. En krevende tid. Jeg er jo i det sentrale miljøet. Vet hvordan det har fungert. Det er én ting som jeg vil si til årsmøtet i Skien Arbeiderparti, og som jeg vil at dere skal ha med dere. Og det er at når vi gjennom vår ledelse tok de standpunktene vi tok, så bestod vi den historiske prøven. Vi bestod den historiske prøven. Ved ikke å legge ting som var vanskelig til side, men ta dem opp, ta de vanskelige konsekvensene på et etisk grunnlag, og ikke bruke maktstrukturelle argumenter for å unngå det. Hadde vi gjort det, hadde vi stått meget vanskelig til. Derfor bestod Youngstorgets kultur den betydelige demokratiske utfordringen som lå foran oss, og jeg er veldig glad for å kunne si det. Men når jeg har sagt det, så vil jeg også si til dere
at dette kan faktisk bli bare en parentes. Hvis vi nå i fellesskap rekker rette blikket fremover, og bruker hele vårt engasjement på det som er vårt ansvar og oppgave, og det er i den evige prosessen som politikken er, å bygge rettferdighet, likestilling, økonomisk og sosialt og kulturelt samfunn. Samle oss, riste tungsinnet av oss, som Trygve Bratteli sa i 1965. Og det, gjøre det vi alltid har gjort, bygge samfunnet og bekjempe høyrekreftene i samfunnet. Alt dette er høytidelige ord, men var dette jeg først ville si. Så i tett forlengelse av alt dette. Det er snart et år siden valget. Men det er likevel helt nødvendig å stoppe opp med valgresultatet. Fordi vi kommer ikke videre på en riktig måte uten at vi er enige om de politiske årsakene til valgnederlaget. Fordi det er valgnederlaget som er dette partiets utfordring. Det andre er vondt, men blir en parentes. Men valgnederlaget, mine venner, det er vår utfordring. Og jeg har forberedt meg til at jeg skal snakke til dere i 8 punkter om dette. Og det første punktet er å si til dere, og det ber jeg dere ta innover dere, det er at velgerne tar aldri feil. Velgerne tar aldri feil i en sosialdemokratisk tenkning. Og alle partiene får den oppslutning som vi fortjener. Og vi fikk 800 000 stemmer og 27,4%. Det kan kalles for bra. Jeg hører noen sier at det er bra. Men i den aktuelle situasjonen med en blå-blå regjering gjennom 4 år, og i det historiske perspektiv, så er dette et tydelig historisk nedlag. Det er noen som kjefter på meg for at jeg sier sånne ting. Jo, det er det. Du må ikke krisemaksimere. Nei, men det er ikke noe krisemaksimering. Dette er å konstatere krisen. Og jeg vil ha årsmøtet med meg på det. For hvis vi skal komme videre, partifeller, i den situasjonen vi er i, dere er flotte her og diskuterer aktuelle politiske saker, vedrørende Skien og utvikling Skien, flott, og dere er strålende ordfører gjennom Hedda her, og alt er tilsynelatende bra, men under dette ligger denne store utfordringen. Og derfor bruker jeg engasjement og kroppsspråk på dette, for jeg vil ha dere med på akkurat denne forståelsen. Fordi det er en tydelig fare som andre sosialdemokratiske partier i Europa har lidd. I forlengelsen av slike valgnedlag. Og da kommer det. De vender seg til et nytt nivå, og det må vi ikke gjøre. Vi må ikke vende oss til 27,4 og si at det får være greit at vi får 800 000 og ikke 1,2 millioner som vi burde hatt. Dere får ikke lov til å tenke sånn. Jeg er 69 år om en uke og har vært med i 50 år, og jeg vil ikke gå inn i pensjonstilværelsen ved at partiet mitt vender seg til at det er greit at vi får 27% og at de borgerlige styrer. Det går ikke. Det neste punktet. Befolkningens tilslutning til solidaritet og fellesskap er ikke i bredden, heller ikke i det historiske perspektiv, ideologisk begrunnet hos dem. Det er ikke ideologisk begrunnet i befolkningen i sin alminnelighet. Det er viktig å ha med seg. Men det er en tilslutning til og aktiv mening om at sterke fellesskap er bra for meg og mine. Det har vært med på å skape tilslutningen til det norske Arbeiderpartiet i det lange perspektivet og gjort oss til Norges største parti. Og da kommer det et vanskelig spørsmål.
er vi kommet til det punkt, kjære partifeller, i Norges politiske, kulturelle og sosiologiske utvikling, at den materielle levestandarden er blitt slik at folk tenker vi kan trekke oss tilbake fra fellesskapet. Er vi kommet på det punkt? I alle fall at de tenker vi behøver ikke ha så sterke fellesskap som Norge tradisjonelt har hatt, fordi jeg kan klare meg bedre selv, for å si det enkelt. Er vi kommet til det punkt? Jeg har prøvd å svare på det, og jeg mener at alle i min rolle er forpliktet til å tenke gjennom spørsmålet, og det er for så vidt vi alle sammen. Svaret mitt er kanskje i noe grad, men ikke allikevel først og fremst. Og jeg har prøvd, og jeg sier til dere, nå prøver jeg å prate med dere og ikke tale til dere. Jeg prøver nå virkelig å tale med dere ved å si at jeg har virkelig diskutert det der med meg selv. Altså den setningen. Prøver du nå, Martin, å ikke innrømme at du har kommet dit, at fordi det er for vanskelig for deg, som du sier, ikke helt og først og fremst. Men jeg tror det holder. Fordi den valgresultatet vi har bak oss er ikke en tydelig høyreseier. Det er ikke en høyre vind som det var på 80-tallet, hvor folk genuint sluttet seg til Høyres løsninger. Høyrepartiene gikk jo tilbake ved valget. Støttepartiene gikk tilbake ved valget. Det var vi som sviktet. For de partiene som gikk fram, det var partier på sentrum-venstre-dimensjonen. SV og Senterpartiet. Og litt Rødt. Men først og fremst de to andre, særlig Senterpartiet. Det var jo de som gikk fram. Men vi klarte det ikke. Og da kommer det et veldig vanskelig spørsmål. Rett og slett. Og det er det spørsmålet som er vondt å stille, men som må stilles. Og det er årsaken til valgnederlaget at vi for første gang i moderne politisk historie ikke fylte vår rolle som den samlende kraft på sentrum-venstresiden i norsk politikk? Jeg tror svaret på det er i alle fall ikke entydig ja. Vi fylte ikke den rollen. Det er min mening om problemet. Fordi det er en grunnleggende kunnskap. Og dette handler om partiets sjel, det jeg snakker om nå, altså. Dette handler om retning. Ikke sant, ja? Dette handler om retning. For dette handler om at du må først og fremst i sosialdemokratiet ta ansvar for dine egne folk og dine egne velgere, og ikke vingle på at du vil gå inn i sentrum for å ta hensyn til politiske retninger som ikke tjener arbeidsfolk i Norge. Det er nerven. Det er vanskelig. Jeg vet det er utfordrende, men jeg sier det. Jeg sier det fordi det er nødvendig å si det, og fordi det er, hvis vi ikke innser at mye av problemet befinner seg her, så kommer vi ikke riktig av gårde. Videre. Arbeiderpartiet, som jeg sa, har bygget velferdsstat og tatt ansvar for staten. I Norge har vi snart i 100 år vært det styrende og ledende parti i Norge. Ingen skal heller i fremtiden tvile på vår evne og vilje til å styre landet, ta nasjonale hensyn, respektere mindretall. Men forutsetningen for det, at vi lykkes her, er at vi har kraft til å bevare
vår sosialdemokratiske selvtillit. Jeg begynte talen her til dere med å snakke om den historiske arv og at vi var historiens seire, herre. Da er det ingen grunn til at vi i fortsettelsen ikke skal bevare den sosialdemokratiske selvtilliten når vi skal bygge vår politikk. Moderniteten ligger ikke i høyresidens løsninger. Moderniteten ligger ikke i såkalt privatisering og liberalisering for å modernisere samfunnet med tanke på denne flotte ungdommen og den generasjonen som dere representerer som sitter nederst der. Moderniteten ligger på den andre siden, den ligger på vår side. For det handler nemlig om å organisere samfunnet i fremtiden med høy materiell standard, høy teknologisk utvikling, høyt utdannet befolkning, høy befolkning med stor, med god helse, til å bygge fellesskap, for det er bare det som bærer for folk flest i samfunnet. Det er ingen andre ting som kommer til å bære velferdsstaten videre hvis ikke vi står der og passer på det. Og hvis ikke sosialdemokratiet er sterk nok og begynner å vingle på disse viktige områdene innenfor samfunnet, så blir den politiske kampen ført over på høyre siden av banehalvdel, og vi kommer til å bli presset bakover og bakover og bakover, og kommer til slutt å bli nødt til å bli fornøyd med å få 22% ved valget. Jeg ønsker ikke en sånn utvikling. Jeg ønsker derfor å stå så beinhardt opp, som jeg gjør i denne talen også til dere, og som jeg har forberedt meg grundig på, nettopp fordi jeg vet at vi står og vipper. Valganalyser som går ut på, og nå skal jeg ta avstand fra noen valganalyser. Ja, så valganalyser som går ut på at grunnen til at vi tappte var at vi ikke nådde helt fram. Hva i all verden er flaksetning er det? Vi nådde ikke helt fram, nei Gud hjelp meg altså, vi nådde ikke helt fram. Men det var jo fordi at folk er ikke dumme. Folk er veldig kloke, og når 100 000 av LOs medlemmer setter seg hjemme og ikke stemmer på oss, da ringer klokkene, og da blunker alle lampene. Denne erkjennelsen må vi ta inn. Og jeg får kjeft for denne analysen, men jeg tåler det. Jo, men alvorlig talt altså. Dette handler om hvilken utvikling vi skal ha, og det er derfor jeg presenterer dette så grundig. Fordi at jeg vil at man skal ha med seg i partiet at vi er et sterkt parti, et bra parti, og at det er sosialdemokratiet er veldig moderne. Vi må kjenne våre velgere, har jeg skrevet. Respektere deres vurderinger og syn på hva som er utfordringen og hvordan det skal løses. Det neste. Når vi har vært store, det største partiet i snart 100 år, i frie, åpne, demokratiske valg, så har det hengt sammen med en faktor som vi snakker litt for lite om. Og det har ikke vært mulig å skape den uten fagbevegelsens støtte. Men det er den faktoren som går ut på at det vi mener i Norge at alle skal ha like muligheter og like rettigheter. At det ikke skal være noe forskjell på folk. Det kalles for samfunnets kulturelle bærebjelke. Altså den kulturelle forståelsen av at du går ikke ut og sier det er bra hvis det blir forskjell på folk. Eller at det blir akseptert kulturelt altså. At det blir forskjell på folk. Det er mange historiske grunner til at det har blitt slik, men en av dem er arbeiderbevegelsens kamp. Det viktigste er at vi ikke gradvis er med på et tog som går i retning av ulikhet i samfunnet, og at vi sier, når du ikke klarer deg, så er det din egen skyld. Det må ikke skje. Fordi det er høyre siden forståelse av samfunnet. Høyre siden, det er høyre siden ideologiske forståelse av samfunnet. Det er nettopp det. Samfunnet skal hjelpe deg, men klarer du deg ikke, så er det ditt ansvar.
Den vesentlige forskjellen i historisk perspektiv mellom sosialdemokrati og høyresiden i Norge er jo akkurat her. Nemlig at vi sier at samfunnet og staten skal ha ansvaret for menneskene, og at staten er til for menneskene, og ikke menneskene er til for staten. Her går det et avgjørende skille, og vi må ikke komme dit at rundt middagsbordene i Skien begynner å si, ja, ja, de naboene der, eller den og den, og de klarer seg ikke, men det er deres egen skyld. Det er ikke sosialdemokrati. Da vinner høyresiden fram. Vi må bekjempe det. Så møter jo jeg sikkert i likhet med dere, mange som sier at det er jo ikke noe forskjell på partiene. Det hører dere. Det hører vi alle sammen, sant? Jeg hører det i hvert fall ganske ofte. Jeg merker selv at jeg reagerer veldig på det hver gang jeg blir presentert for det syn. Men ikke desto mindre, så vil jeg si at det er veldig viktig å respektere den samfunnsforståelsen når den blir presentert. Fordi det er politikkens ansvar å få fram de tydelige forskjellene. Jeg har forsøkt å si mine ting om de grunnleggende forskjellene i denne talen her, om den aktuelle situasjonen for oss, og hvordan vi bør gå videre. Så kommer høyresiden, som det neste element, inn i dette resonemanget. For høyre, det er noen som sier at det er en seier at Solberg-regjeringen tilsynelatende slutter seg til den samfunnsordning som er skapt av sosialdemokrati og fagbevegelsen. Tilsynelatende. Og jeg vil bare si til dere at det er et bedrag. Fordi det høyrekreftene i hele Europa har klart, og som jo selvfølgelig fra deres synspunkt er en veldig riktig strategi, det er at de forstår at de kan ikke utfordre velferdsstaten fundamentalt. Men de kan skritt for skritt vri den slik at samfunnet etter hvert blir et helt annet type samfunn. Det er slik de opererer. Og slik opererer også den nye Solberg-regjeringen. Og for ikke bli alt for langt, så skal jeg bare ta noen punkter vedrørende. Det er vanskelig å lese en del av disse dokumentene. Men den erklæringen som Solberg-regjeringen har lagt fram, den kan jeg bare si til dere, den er et grunnleggende angrep på organiseringen av velferdsstaten. Hvorfor er den det? Den er den, for den har en tydelig formulering som vil undergrave Hedda kommunenes frihet til å velge organiseringen av velferdsløsningene. For i dag er det slik at når kommunestyret i Skien skal bestemme seg for om de skal drive sykehjemmet kommunalt eller privat, så kan de si, ja, de kan si privat, men de kan framfor alt si kommunalt og ikke legge saken ut på anbud. Nå sier regjeringen, det skal det bli slutt på. Den skal på anbud uansett. Og jeg ser Hedda ha minespill, men det skjuler seg i teksten. De vil forandre kommuneloven på disse områdene slik at norske kommuner vil bli pålagt å henvende seg til de private på område etter område etter område etter område for at de private skal kunne konkurrere på kommunene på såkalt lik linje. Og i forlengelsen av dette så sier Solberg-regjeringen at det er pris som skal bestemme. Og hva kommer i neste omgang? Jo, selvfølgelig, presse ned lønningene, presse ned pensjonene, presse ned ansettelsesforholdene, gjøre det såkalt billigere, og at kommunene med loven bak seg ikke har lov til å si allikevel vil vi gjøre dette kommunalt. Dere er med meg? Altså, det er et fundamentalt angrep på den sosiale strukturen.
Og så sier de, ja, men dette er jo bare for at de private skal være et supplement. Det er bare for at det skal være et supplement, sier de. Og bare vent, det står ikke, men bare vent, det neste er skole. Det neste er skole. De tør ikke det nå, men det kommer. Så det står vi overfor, fordi vi har fått et borgerlig regjering, og så er det mulig at Kristelig Folkeparti ikke er med på alt dette, men dette vil høyrepartiene. Og dette er i tråd med hvordan høyrepartiene i hele Europa opererer når det gjelder utviklingen av velferdsstaten, nemlig det at private skal inn og overta mer og mer. Jeg var for ikke lenge siden på NHOs generalforsamling, er det noe som heter. I dag har jeg ikke slips på meg, men jeg pleier å ha der, og der er 300 sånne slipstyper. Ja. Vet dere hva det handler om? Det handler om hvordan kan vi få de politiske myndighetene til å legge loven til rette slik at de private kan overta de 470 milliarder kroner som er i omsorgssektoren i Norge hvert år. De gjør ingenting for det, for markedet ligger jo ferdig for dem. Men de skal inn og høste gevinsten. Og vi vet hva det i neste omgang betyr når det gjelder utvikling av ulikheter i samfunnet. Det neste er arbeidslivet. Jeg skal si to ting om det. Og jeg... jeg skal ikke henvende meg til Hedda hele tiden, men det var hun som sa fagbevegelsen, fagbevegelsen, fagbevegelsen. Og altså, til ære for alle i fagbevegelsen her, og jeg vet om det er mange av dere her, og litt ære for meg selv, så gjentar jeg fagbevegelsen, fagbevegelsen, fagbevegelsen. Høyre. Jeg gjentar fagbevegelsen, fagbevegelsen, fagbevegelsen. Jeg har hjemme på soverommet mitt har jeg et fint bilde. Den heter Agitatoren. Agitatoren? Ja. Var det det? Sier jeg det riktig, eller sier jeg det feil? Hva heter bildet? Ildsjelen. Ildsjelen, ja. Jeg hørte at jeg sa feil. Fikk det etter 1. mai-talen nede i Skien her for noen år tilbake. Og jeg håper at jeg har bevart litt av det. I hvert fall litt. Litt av det. Men poenget, fagbevegelsen, fagbevegelsen, fagbevegelsen. Hvis sosialdemokratiet blir svagt, så går trepartssamarbeidet i oppløsning. Hvis fagbevegelsen ikke greier å opprettholde sin politiske posisjon og lenger blir beskyttet av politikken, så går trepartssamarbeidet i oppløsning. Og jeg kan fortelle dere at NHO er livredde for det. Selvfølgelig er de det. Men Erna Solberg-regjeringen, de tar ikke det hensynet. De fortsetter liberaliseringen og nedbyggingen av arbeidsmiljøloven på en slik måte at fagbevegelsens autoritet gradvis forsvinner. Dette kan vi jo ikke finne oss i. Derfor så må vi med blanke våpen slåss for at staten skal ha en rolle i arbeidslivet, beskytte norske arbeidstakere og framtidige generasjoner på en fundamental måte, fordi det også er det økonomisk effektive. Dette er en fundamental kamp om vår politiske sjel og posisjon og ansvar for å ta ansvaret for arbeidsfolk i Norge. Og jeg bruker bevisst uttrykk arbeidsfolk. Fordi det er jo et problem her, Einfrid og andre, dere gamle fagforeningskjempene. Hør her. Det er jo et problem her at mange nå, ungdommen særlig, og jeg bebreider dem ikke, de tenker ikke på seg selv som arbeidere. Men nå kommer det altså, før lunsj her, litt Karl Marx. Ja, Karl Marx, dere. Karl Marx har nemlig teser som gjelder en dag i dag, og den avgjørende tesen er nemlig den store forskjellen i samfunnet går mellom de som må gå på jobben for å få lønning, for å leve, og de som ikke behøver.
Der går den avgjørende skillen i alle åpne demokratiske økonomier. Og alle som er lønnsarbeidere, de er arbeidsfolk. Og det er vår oppgave å beskytte dem sammen med fagbevegelsen. Mot de anslagene som høyresiden gjør mot organiseringen av arbeidslivet. Også fordi at høyreregjeringen ikke vil ta ansvar for å skaffe arbeidsplasser. Det følger i forlengelsen av dette. Og erklæringen inneholder jo fullt av konkrete ting om utsalg av norske interesser, slik at statens ansvar og muligheter til å skape arbeidsplasser blir tydelig svekket. Denne talen er snart slutt, men bare snart. Fordi det neste vesentlige punktet, mine kjære venner, er ulikhetsutfordringen i samfunnet. Jeg har skrytet av det materielle standarden. Det har dere hørt jeg har sagt. Og dere skjønner hvorfor jeg kan si det, uten å bli liksom tatt intellektuelt på det. Men problemet er at vi på det høye nivået får en slik utvikling. Avstand på høyt nivå. Og det er like sosiologisk og politisk utfordrende som ulikheter på lavt nivå. På mange sett og vis er det nesten verre, blir det sagt. Og denne talen gir ikke rom for at jeg kan gå inn i alle de aspektene. Men jeg skal si to. Og den ene er, jeg forstår at dere er lærere, det ble sagt her at dere var lærere. Stemmer det? Det stemmer at dere er lærere, ja. Sikkert flere lærere er også, det pleier å være det. Det er, de som faller ut av skolen, er et kjempeproblem. Og utviklingen av innhold i skolen slik at den favner flere, at flere finner seg til rette i skolen, slik at vi får utvikling både av gode samfunnsborgere, men også av fagarbeidere, og ikke bare folk som kan engelsk og historie på en god måte, er helt, helt avgjørende for oss. Der tror jeg vi skal innrømme at vi ikke har gjort alt som vi burde. Innrømme det, og se på det som en stor utfordring i tiden fremover. Det andre jeg vil kort nevne er skatten. Nå angrips det på nytt igjen. Det blir sagt til meg at disse 15 milliardene var grunnen til at vi tapte. Om det sier jeg to ting. Ja, hvis fagorgan sitter hjemme fordi de er redde for å få mer skatt, da har vi et stort problem. Fordi det er vi som ikke klarer å forklare hvordan samfunnet henger sammen. Jeg kjefter ikke på noen av de som måtte sitte hjemme. Det understreker jeg. Men jeg sier, vi sitter da med stort ansvar. For vi må ta kampen for samfunnets finansiering. Det er bare skatten som kan bidra til økonomisk utjevning i samfunnet. Og det er ikke mulig å tenke seg fremtidssamfunnet, mine venner, uten et skattenivå som finansierer både pensjoner og hele velferdssystemet, uten at det skaper ulikheter. Fordi det finnes ingenting som er gratis. Det er ikke sånn at du tror at du kan kutte skattene over tid i stor mengde, slik som høyreregjeringen gjør nå, med både formuesskatten og binde kommunene på eiendomsskatten. Uten at Hedda og alle andre må gå inn og si, ja, hvordan skal det andre da betales? Jo, kanskje ved at vi må legge på gebyrene til befolkningen i Skien. For i den andre enden så kommer regningen hvis du altså ikke skal kutte ut velferdsordninger. Det vil bli valget for norske kommunepolitikere i tiden fremover. Og her også står en tydelig kamp, og vi må tåle å stå opp for at de offentlige institusjonene må finansieres. Og så kan vi ta diskusjon med alle de som mener at nei, nå trenger vi ikke mer skatt. For vi kan ikke bruke mer oljepenger.
Det er å ta penger til fra neste generasjon og undergrave den sosiale tryggheten med tanke spesielt på pensjonene i de neste 50-100 årene. Det kan ikke sosialdemokrater gjøre, og derfor skal vi heller ikke gjøre det. Nå skal jeg si to ting, og så er det slutt. Det ene er at jeg vil si tydelig i denne talen at Arbeiderpartiets politiske strategi fra denne dag og fremover bør bygge på det jeg har sagt til dere, men det bør bli tydeliggjort at vi ønsker et rød-grønt regjeringssamarbeid og gå til valg på det ved neste korsvei. Det mener jeg. Fordi det er det rød-grønne regjeringssamarbeidet som kan skape base for en annen utvikling i samfunnet, og som kan bidra til at fagbevegelsen enda mer genuint kan slutte opp om et alternativt regjeringsalternativ, som vi gjorde i 2005. Også dette vil jeg si til dere i stort alvor, at jeg prøvde å gjøre opp med meg selv. Fordi jeg var jo partisekretær i 2005, og det kan hende at du, når du begynner å bli litt gammel, at du tror at alt som var mye bedre før. Jo, det er helt alvorlig. Du kan begynne å tenke sånn. Men jeg er helt sikker på at på et sosialdemokratisk grunnlag, så er det bare det som duger etter mitt skjønn. Det som måtte komme i tillegg, eventuelt Kristelig Folkeparti, det får komme som et tillegg. Men vi må gjøre oss tydelige på den rød-grønne regjeringsalternativet, og ikke vingle på dette helt avgjørende punktet. Men det aller siste, det er to ord som tilhører Arbeiderpartiet og sosialdemokratiets ord. Og det er ordene ydmykhet og humanisme. Det er våre ord, kjære venner. Det er våre ord. Det er oss som skal være ydmyke og skal være humanister. Politikken, den er selvfølgelig å regulere og lede og bygge. Men i den sosialdemokratiske tenkningen og i vår politiske tradisjon i Norge, er det å ta kampen for det enkelte menneskets egenart det mest vesentlige, og at alle mennesker blir kulturelt akseptert. Jeg forteller en historie eller en anekdote som jeg vet noen her har hørt før, men som tåler gjenfortelling. Jeg var på landsmøte i Arbeiderpartiet da Einar Gerhardsen var 75 år. Og han ble tiljublet av Guttorm Hansen, som da var stortingspresident på alle sett og vis. Og så gikk Einar opp og skulle takke. Var der. Det var jo 1000 mennesker i salen, og det ble helt stille, altså da mener jeg stille, helt. Og han sto jo stille til det ble stille, kan du si. Så sa han med sin lave stemme, det er mange som har spurt meg om hva det er det viktigste jeg har oppnådd. Og det har jeg tenkt mye på, sa han. Men det viktigste jeg har oppnådd, det er at nå slipper folk å stå med lua i handa. Det er det viktigste jeg har oppnådd. I det der favner alt sammen på sett og vis. Og det er vår største seier, egentlig. Det kunne nesten stoppet denne talen nå, men den gjør ikke helt det. Og grunnen til det er at jeg merker at det med likhet og kulturell aksept utfordres av innvandringspolitikken.
det setter oss på mange prøver. Jeg bare sier setningen, selvsagt skal det norske Arbeiderpartiet stå for en politikk med kontroll med grensene. De som ikke skal ha opphold her, de skal ikke ha opphold. Men det går en tydelig grense den andre veien. Og det er at asylretten må være reell. Hvis ikke asylretten å komme til Norge og søke om asyl, kanskje får bli, men kanskje blir satt ut igjen, men at retten til å søke blir satt til side, da er vi ikke lenger en humanistisk stat. Det er den absolutte prøvelsen. Og der må Arbeiderpartiet stå støtt. Det er i henhold til alle internasjonale konvensjoner, men la nå de ligge til side. Jeg viser til Einar Gerhardsen og vår humanistiske arv, som trumfer selv den europeiske menneskerettskonvensjonen, som jo sier dette helt tydelig. Og jeg vet at dere merker at denne diskusjonen, og jeg holder ikke denne talen uten å gå inn i den problematikken. Det ville vært en forsømmelse. Derfor sier jeg det på denne måten. Asylretten må være reell. De som får opphold, de må få være velkommen, og de må integreres i det norske samfunnet. Nå er denne talen slutt, når jeg har forsagt en setning til. Og det er min favoritt av alle, bortsett fra Trygve Bratteli, da, som jeg håper sitter på en sky og passer på oss på en krakk i sin golfjakke og terrelienbukse og brune sko. Han brukte veldig mye brune sko og passe på oss, så har jeg Ernst Wigforss, er min store favoritt, den svenske filosofen og ideologen. Og han fandet hele denne talen jeg nå har holdt til dere i en setning. Og den er sånn. For oss sosialdemokrater er bare det beste godt nok for folket. Tusen takk.